Kapittel 20, Øst-Vest, den kalde krigen. Den kalde krigen perioden 1947 til 1991. Kompetansemålene fra læreplanen å undersøke to eller flere konflikter etter 1945 og vurdere konfliktene sett fra ulike perspektiver. Det skal vi gjøre både med den kalde krigen og med et par av krigene, sånn som Vietnamkrigen. Og vi skal også se på undersøke bakgrunnen for en pågående konflikt og drøfte reaksjonene i de internasjonale samfunnene. Men først litt tilbakesporing til 2. verdenskrig, fordi Polens skjebne, den må vi gå litt mer inn på for å gi en forklaring på det som skjer rett etter krigen med delingen av Europa mellom en østlig og en vestlig del. Og det to store, viktige opprør som skjer i Warszawa helt på slutten av krigen. En det jødiske opprøret i Warszawa-gettoen i 1943. Dette blir brutalt slått ned, og alle som overlever dette opprøret blir sendt til utryddelse i Auschwitz og Birkenau. Og dette jødiske opprøret det får veldig liten støtte fra den polske motstandsbevegelsen. Den polske motstandsbevegelsen derimot, den gjør opprør i det øyeblikket den røde armé rykker inn i Polen og nærmer seg Warszawa. Og da det jo smart, det har dere lært om før. Hvis man da gjør opprør bak de tyske linjene, for da må de tyske styrkene konsentrere seg om å slåss en tofransk krig. Men det som skjer at Stalin gir den røde armé beskjed om å stoppe på den andre siden av Wisla, og ikke rykke inn i Warszawa og knuse de tyske styrkene som der. I stedet så blir den røde armé sittende og se på at tyskerne slår ned dette opprøret. Og den grunnen til at Stalin handler sånn som dette er politisk. Han vil ikke ha noen andre konkurrenter om makten i Polen når krigen er ferdig. Så når krigen da nærmer seg slutten og de store konferansene mellom de tre viktigste lederne begynner, den første den skjer på Jalta i februar 1945, så vet Stalin at kontrollen over Østeuropa, den er hans. Og spesielt da kontrollen over Polen ble sett på som veldig viktig. På denne konferansen i februar 1945 så møter Churchill, den britiske statsministeren, Franklin Delano Roosevelt, som den amerikanske presidenten, og Josef Stalin, som generalsekretær i Kommunistpartiet i Sovjetunionen, altså lederen i de tre landene. Og her diskuterer de hvordan Europa skal se ut etter krigen. Og de to første herrene, Churchill og Roosevelt, de vet veldig godt hvor de har Stalin hen, og har ikke noe særlig problemer med å diskutere med Stalin. Men det som skjer mellom denne Jalta-konferansen og Potsdam-konferansen, som da i juni 1945, at Roosevelt har dødd, og Churchill har tapt et valg. Roosevelt han ble fraktet hjem igjen fra denne Jalta-konferansen i et amerikansk bombefly, og der har de ikke sørget for oppvarming i den delen av flyet som Roosevelt sitter i, så han blir forkjølet, og den forkjølelsen utførte lungebetennelse, og han dør knapp måned etter Jalta-konferansen. Og sånn som det i amerikansk politikk, når en president dør, så det vicepresidenten som overtar, og han heter Truman, og det han som sitter midt på bildet. Churchill, han taper et parlamentsvalg, og dermed så han foreløpig ute av britisk politikk. Han kommer ikke tilbake igjen som statsminister litt senere, men nå det Clement Attlee fra Arbeiderpartiet som har overtatt. Og historien om Clement Attlee, den har jeg fortalt dere før. Churchill hadde fint lite til overs for han og syntes han rett og slett var talentløs. Og en gang så sa han om Attlee i det britiske underhuset: det stoppet en tom drosje utenfor underhuset, ut av den steg Clement Attlee. Og det sier jo hvor mye, eventuelt hvor lite respekt han da hadde for Clement Attlee. Og Attlee og Truman, de er lett match for Stalin, så nå får Stalin stort sett han vil med Østeuropa. Og dette kommer da også til å gå utover Polen, fordi de tingene som er viktige her er å diskutere Polen og Tyskland som skjebne.
Og for Storbritannia så er det et veldig viktig poeng. Man kan ikke bare la Polen forsvinne fra kartet og bli igjen til en del av Sovjetunionen skråstrek Russland, som hadde vært før første verdenskrig. Fordi det er jo det tyske angrepet på Polen i september 1939 som hadde utløst hele krigen. Og dermed finner man en annen løsning. Sovjetunionen vil sikre grensene sine, og først og fremst da området rundt Leningrad, det som da hadde utløst vinterkrigen med Finland for eksempel. Og resultatet er at man rett og slett flytter på et land. Man kan jo ikke gjøre det sånn rent fysisk, men man kan justere grensene, og det er det som skjer. Så Polen blir flyttet lengre vestover, og får tyske områder, mens Sovjetunionen får kontroll over de østlige delene av Polen, og dermed flyttet mulighetene for å forsvare blant annet Leningrad lengre mot vest. Dette fører til en av historiens aller største menneskeflytninger, når man da fordriver hundretusenvis av tyskere ifra de områdene som da nå blir polske, og veldig mange polakker da ifra de østlige delene som nå da skal bli sovjetiske. Så det skjedde ikke helt uten omkostninger, dette her. Dette er grensene for dagens Polen. Tysklandsskjebne er jo da viktig, fordi i andre verdenskrig så er det jo ikke et sekund i tvil hvem det er som har skylda for krigen. Det kunne diskuteres etter første verdenskrig med denne blankofullmakten om det var Østerrike eller Tyskland som hadde skylda. Og skyldspørsmålet hadde da vært viktig for Hitler, og en viktig grunn til at Hitler får en stor oppfatning. Nå i andre verdenskrig så er det ikke noe tvil. Det er det tyske angrepet på Polen som utløser krigen, og det er Hitlers utenrikspolitikk som da fører frem. Men man må jo forsøke også å lære av historien, og man gjentar ikke de samme feilene som etter første verdenskrig, og man får ikke noen ny Versailles-traktat som da har som mål å ødelegge for Tyskland. Riktignok så holdes Tyskland okkupert ganske lenge, faktisk helt fram til Tysklands samling i 1991. Og de første par årene etter krigen så straffer man den tyske befolkningen ved å sørge for at det er ganske lite mat og dårlige forhold i Tyskland. Dette kalles da for hungerårene i tysk historie. Men allikevel, det er en ganske vesentlig forskjell på det som skjer etter første og andre verdenskrig. Men Tyskland mister landområder til staten Polen. Og så mister de Elsass-Lotringen, eller Alsace-Lorraine, som da nå går tilbake igjen til Frankrike, og det er stort sett det. Så Tyskland skal behandles som en taper, men ikke den samme veldig harde måten som da etter første verdenskrig. De blir pålagt krigsskadeerstatning, men ikke på et nivå som er i nærheten av det som er etter første verdenskrig, og det er stort sett Sovjetunionen som får det. Andre ting, store industrikonserner blir oppløst fordi disse da hadde samarbeidet med naziregimet, blant annet om opprustning, så det store Krupp-konsernet for eksempel, det blir oppløst, IG Farben blir det. Andre ting som da har sammenheng med Nürnberg-domstolen, det er forbud mot nazistiske organisasjoner, og det har de i den tyske grunnloven den dag i dag, så man har faktisk muligheten til å forby partier i Tyskland, og så nekter de å stille til valg hvis man da mener at de er nazistiske. Da må det til en dom i den tyske grunnlovsdomstolen, Verfassungsgerichts, så man har da muligheten rett og slett til å gå inn og justere det tyske demokratiet. Og helt fram til 1991 så måtte faktisk endringer i den tyske grunnloven godkjennes av de fire okkupasjonsmaktene. Hva er den kalde krigen? Her kommer det en kort oppsummering. Den kalde krigen er maktkampen mellom Sovjetunionen og USA, og den varer 45-1990 har jeg skrevet her, men 47-1991 er vel egentlig en riktigere avgrensning. Den kalde krigen er i motsetning til en vanlig krig,
som da er varm, så er en kald krig der en situasjon hvor man ikke da skyter på hverandre, så man er ikke i direkte konflikt med hverandre. En eksplosjon er varm, ikke sant? Så derfor kalles det da i tilfelle for en varm krig. Den kalde krigen er rett og slett at USA og Sovjetunionen ikke er i direkte konfrontasjon, altså direkte krig med hverandre, men de oppfører seg som om de er det. Så på alle andre måter så forsøker de å bekjempe hverandre. Det er en ideologisk konflikt med propaganda, det skal jeg vise litt med hvordan amerikansk kulhet er en viktig faktor. Det er en økonomisk konflikt, så forsøker å få kontroll over land og områder i verden og få de inn under sin økonomiske innflytelse. Og det er ikke minst et rustningskappløp, altså at man da ruster opp med nye våpen og først og fremst da et atomkappløp. Det er flere kriger i denne perioden, Korea, Vietnam og Afghanistan, vi skal kort innom alle tre. Og dette er kriger som enten USA eller Sovjetunionen var blandet inn i, og da gikk ikke den andre parten direkte inn, men de støttet fiendene. Så min fiendes fiende er min venn, og dermed for eksempel til Afghanistan, så er det klart at USA hadde støttet Mujahedin som kjempet mot Sovjetunionen. Og det var det samme i de to andre. Bakgrunnen for krigen er at under krigen, andre verdenskrig, så hadde USA og Sovjetunionen sammen med Storbritannia vært allierte. Det er det viktigste landet på alliert side. Og det er ikke fordi de i utgangspunktet var gode venner eller hadde mye til felles, men fordi de har en felles fiende, og det var Nazi-Tyskland. Så min fiendes fiende er min venn. Den er grunnlaget for veldig mye strategisk tenking. Men når krigen er ferdig, så har de jo ikke lenger en felles fiende. Og da kommer forskjellene ganske klart fram, og de tre stormaktene de har ganske forskjellige mål for hvordan verden og Europa skal se ut etter krigen. Sovjetunionens viktigste mål var for det første å få Tyskland til å betale krigsskadeerstatning. De hadde startet krigen, og store deler av Sovjetunionen, i hvert fall da den vestlige delen, altså fra grensene og mot Moskva, var mer eller mindre totalt ødelagt. 20 millioner mennesker var døde i løpet av krigen. Mye av det skyldes jo selvfølgelig den veldig dårlige ledelsen av den røde armé som Stalin stod for. Men allikevel, dette vil de da gjerne ha kompensasjon for, og det får de, men ikke i nærheten av det ødeleggelsene egentlig har kostet. Og det andre er å hindre nye angrep på Sovjetunionen, og det skal de gjøre gjennom å få Øst-Europa, eller få kontroll over Øst-Europa, og bruke det som en såkalt buffersone. Det er et litt vanskelig begrep som jeg skal forklare etterpå. USA sine viktigste mål er stort sett det samme som etter Første verdenskrig, og det er at man gjerne vil at demokrati skal spre seg som system, og at hvert enkelt folk skal få lov til å bestemme over seg og sin egen skjebne. De vil ha frihandel, markedsøkonomi, internasjonalt samarbeid osv. Men Øst-Europa blir ikke sett på som særlig viktig for de amerikanske diplomatene og strategene, fordi de har hatt lite økonomisk samhandel og kontakt med Øst-Europa i det hele tatt. Dermed så blir ikke Øst-Europas skjebne spesielt viktig for amerikanske politikere. Sovjetunionen derimot blir sett på som farlige og som aggressive, og som noen som da forsøker å utvide områdene som kommunismen kontrollerer i verden. Storbritannia har bare ett egentlig mål, og det er å opprettholde kontrollen over imperiet. Det er jo litt merkelig, fordi de har jo signert Atlanterhavsavtalen, og dermed vet de at USA ikke støtter deres tanke om å opprettholde et imperium, og de kommer jo også til å miste India veldig fort. Hvis man sammenligner USA og Sovjetunionen, så er de ganske forskjellige. De står for eksempel på hver sin side av denne økonomiske glideskalaen som jeg har forsøkt å forklare dere. USA er et demokratisk system med to store partier, demokraterne og republikanerne, og de har ikke en ren markedsøkonomi, men er et av de landene som legger
ganske nær, i hvert fall har store innslag av markedsøkonomi i politikken. Og de har også alltid kjempet for at frihandel som system er det som bør prege forholdet mellom land i verden, og forsøker da også spre denne tankegangen om så lite statlig inngripen som mulig. Sovjetunionen er det stikk motsatte, det er en planøkonomi. Og planøkonomi fungerer bare hvis det er et diktatur, og det er det i Sovjetunionen. Og det er et av de verste diktaturene man har sett, dette totalitære regimet til Stalin. Det kan bare sammenlignes egentlig med nazistenes styre. Styrkeforholdet var veldig skjevt, fordi USA kommer styrket ut av krigen. De har ikke hatt krigshandlinger på amerikansk jord, bortsett fra angrepet på Pearl Harbor, altså på Hawaii. Når krigen er ferdig, så produserer USA halvparten av alle varer og tjenester i hele verden, altså halvparten av verdens bruttonasjonalprodukt. Og USA hadde da selvfølgelig verdens høyeste levestandard. De er også teknologiledende i verden, og har utviklet og brukt atombomben på slutten av andre verdenskrig. Sovjetunionen er ganske annerledes. Der hadde veldig mye av krigen foregått. Krigen på Østfronten er den viktigste delen av andre verdenskrig. Et eller annet sted mellom 20 og 30 millioner mennesker er døde som følge av krigen. Fordi så mye av krigen har foregått i Sovjetunionen, så er også produksjonsapparatet, altså fabrikker og alle de tingene som man bruker til å lage ting, det er nedslitt. Og den eneste egentlige maktfaktoren som Stalin har, er den store røde armé. Den er på over 5 millioner mann, og han lar den bli værende, altså han sørger ikke for å dimittere soldatene etter krigen, sånn som de fleste andre land skynder seg å gjøre når krigen er ferdig. Han opprettholder denne store arméen, og han lar den stå i Østeuropa og okkupere Østeuropa, og dette er forklaringen på hvorfor Sovjetunionen da har en maktpotensialet nå etter andre verdenskrig. Den kalde krigen er, som jeg da har sagt, den ble aldri varm, men man gjør alt det man kan for å forsøke også sverte og ødelegge for motparten. Og USA og Sovjetunionen, de støtter hverandres parter i mange kriger og konflikter, som for eksempel da Korea, Vietnam og Afghanistan. Østeuropa. Stalin, han sørger for å drive en politikk som gjør at kommunistene tar makten i land etter land. Aller viktigst kommer det til å være kuppet i Tsjekkoslovakia i 1948. Og disse landene blir da tettere og tettere knyttet til Sovjetunionen med samarbeidsavtaler, og det er ikke noe særlig tvil om at de ikke kan få lov til å gjøre sånn. Så etter hvert så kan man da snakke om en blokk i Østeuropa, som da er kontrollert av Sovjetunionen. Polen, Østtyskland, Tsjekkoslovakia, Ungarn, Romania og Bulgaria. Og så er land som Jugoslavia og Albania også kommunistiske, men her har ikke Sovjetunionen like stor kontroll, av den enkle grunnen at de aldri okkuperte disse landene. De frigjorde seg selv under andre verdenskrig. Det skjer en del grenseendringer og så videre, det er ikke det viktigste akkurat her nå. Men året før kuppet i Tsjekkoslovakia, så er USA allerede inne på tanken om at de må gjøre noe for å stoppe det at Sovjetunionens innflytelse blir stadig større, og at stadig flere land blir kontrollert av Sovjetunionen. Og de mener da at Sovjetunionen er aggressive, og derfor skal de forsøke å føre en såkalt oppdemmingspolitikk, altså forsøke å stoppe spredningen av kommunisme. Og det som kommer til å bli utgangspunktet er at i Hellas så er det en borgerkrig mellom en borgerlig regjering og en kommunistisk motstandsbevegelse som da kjemper for å overta makten. Og i Tyrkia så er situasjonen også etter andre verdenskrig veldig ustabil, og de er livredde for at økt påtrykk og press fra Sovjetunionen vil gjøre at disse landene også kommer inn under sovjetisk kontroll. Og der er vi inne på et sånn strategisk tenking som vi har sett flere ganger tidligere. Kontrollen over Dardanellene og Bosporusstredet er kontrollen da over om
Sovjetunionen eller tidligere Russland kunne komme ut i Middelhavet, og dermed muligheten til å true Suez og til slutt oljen i Midtøsten. Dette har gått gjennom verdenshistorien fra før Første verdenskrig og fram til nå den kalde krigen. Vi har faktisk helt fram til nå, og det er først nå at oljens betydning ser ut til å gå mot en slutt, og dermed kommer ikke Midtøsten til å spille den samme viktige geopolitiske rollen som det har gjort det nå. Her er bildet av Bosporusstredet gjennom Istanbul. Og der andelene litt lengre ned, da truer Suezkanalen, som igjen da gir kontroll over Midtøsten og oljen i Midtøsten. Så, USA bestemmer seg for å gripe inn. Dette kan ikke tillate. Og nå kommer en såkalt doktrine. Det er Truman-doktrinen, det er navnet på den amerikanske presidenten. Og en doktrine, det betyr at en stat sier ifra hvordan vi har tenkt til å oppføre oss i denne situasjonen og i alle andre lignende situasjoner i fremtiden. Så det er en advarsel, og det USA sier, det Truman-doktrinen er, det er at USA skal gå inn og støtte alle frie folks kamp mot væpnede minoriteter og kommunister. Enkelt og greit, hvis et land trues av kommunisme, så skal USA gå inn og forsøke å bekjempe kommunisme i disse landene. Så USA tar på seg rollen som verdenspoliti. Det har de hatt fram til nå. Så Truman-doktrinen er da at USA sier fra at de skal forsvare demokratiet mot kommunisme. Men forståelsen av at økonomi påvirker politikk, den var ganske tydelig etter andre verdenskrig. Så USA har klare interesser av å forsøke å få økonomien i verden til å fungere igjen, og først og fremst i Europa. Og derfor kommer de med den såkalte Marshallplanen, og Marshallplanen er oppkalt etter den amerikanske utenriksministeren, general Marshall. Og det er rett og slett da en stor økonomisk hjelpepakke som USA kommer med og tilbyr land i Europa. Og den har to begrunnelser. Den første er at det er en sammenheng mellom økonomi og politikk, og det har dere lært om tidligere. Det er det økonomiske kaoset som oppstår etter krakket på Wall Street-børsen i 1929, som er en av de viktigste forklaringene på hvorfor Hitler kom til makten i Tyskland. Og det er den samme tanken som man nå da har. Hvis det er økonomisk kaos i Europa, så vil det gjøre kommunismen langt mer attraktiv som politisk ideologi, og at folk stemmer på kommunistpartiet. USA ser dette her i land som Frankrike og Italia, og forsøker å påvirke valgene der. Samtidig så går hjulene i amerikansk økonomi for fullt, fordi USA er jo ikke preget av krigen. Snarere tvert imot, det har ikke vært krigshandlinger der, bortsett fra på Pearl Harbor. Og hvis ikke USA får kunder til varene sine, så vil jo det gå utover amerikansk industri. Så dermed har de interesse av at Europa kommer i gang igjen, og dermed tjener penger og får råd til å kjøpe amerikanske varer. Så man slår da to fluer i en smekk med denne Marshall-hjelpen. Man hjelper Europa samtidig som man hjelper seg selv. Men ting gis ikke bort helt uten videre. En gave har vært en motgave. Og her betyr det at en tjeneste er en annen tjeneste verdt, og det USA gjør er selvfølgelig å stille betingelser for å motta denne Marshall-hjelpen. Og det er først og fremst at man da må være enig i den samme økonomiske politikken som det USA vil ha, nemlig at det skal være frihandel og markedsøkonomi som skal prege økonomien i Europa, og ikke planøkonomi. Så alle land som da mottar Marshallhjelp, og her ser dere fordelingen av den, og hvilke land som fikk mest. Hvis vi hadde justert dette her etter folketall, så ville Norge og Island ha vært tydelig at de hadde mottatt ganske mye sammenlignet med hvor mange mennesker som bor i landet. Landet i Østeuropa
får også det samme tilbudet, men fordi USA stiller betingelser da, til økonomisk politikk, så tvinger Sovjetunionen alle land til å si nei. Fordi det ville jo da betydd at de ikke kan ha kommunisme og planøkonomi som økonomisk system, og det er selvfølgelig ikke Stalin interessert i. Men her er også en av de langsiktige forklaringene på hvorfor levestandarden er forskjellig i Øst-Europa og i Vest-Europa. Og det henger jo også sammen med den samme forklaringen som jeg ga i kapitlet om den industrielle revolusjonen, som da i all hovedsak skjer i Vest-Europa og ikke i Øst-Europa. Andre faktorer som forklarer hvorfor USA nå vinner, dette står det ingenting om i historiebøkene deres, men jeg syns det er viktig allikevel, og det er at image- og kulhetsfaktor, for å bruke mitt språk i hvert fall, har mye å si for hvordan vi oppfatter ting. Og amerikansk kultur har blitt sett på som mye kulere og mer attraktiv enn noen andre kulturer i verden. Og dette har vi jo diskutert når jeg hadde undervisning om dette, men dette bildet her er ganske ikonisk. Det er Marlon Brando i enten 'Sporvogn til begjær' eller 'Katt på et blikktak', heter det på norsk i hvert fall. Men her ser dere jo en kraftig, velbygd, kjekk mann i T-skjorte. Og Marlon Brando ble et sexsymbol over hele verden. Dette her er kanskje den mest ikoniske presidenten som USA har hatt. Han kom riktignok på 1960-tallet, men han hadde veldig stor betydning når det gjelder synet på USA. Dette er John F. Kennedy. Og det er bare to andre presidenter som har hatt den samme utstrålingen som han. Det er Barack Obama og Bill Clinton. Og litt merkelig, alle tre er demokrater. Og dere kan jo sammenligne med det bildet som gis, eller det inntrykket som gis av den nåværende presidenten. Er det stikk motsatte av John F. Kennedy. Ikke gentleman of style, i hvert fall. Dette er jo amerikansk kultur, men den blir jo kopiert. Hvis du ser på disse gutta her fra Norge, så er jo de da kopier av disse amerikanerne. Og Elvis er en viktig forklaring på hvorfor USA da har den posisjonen som de har gjennom 1950 og mesteparten av 1960-tallet. Så min påstand er Elvis vant den kalde krigen fordi han var langt mer sexy enn arbeidere i alle land. Og Ford Mustang er mye kulere enn Lada. Vits, det er to ting her i verden du ikke blir kvitt. Det ene er hiv, det andre er Lada. Det er etter hvert en sannhet med modifikasjoner, for nå har man fått ganske gode medisiner som gjør at man langt på vei kan stoppe utviklingen av hiv, men en Lada, den blir jo fortsatt ikke kvitt. Ha-ha-ha. Etter krigen så oppretter USA en ny etterretningsorganisasjon som heter CIA, Central Intelligence Agency. Og den får som hovedoppgave å overvåke sovjetisk virksomhet og dermed være med på å stoppe denne spredningen av kommunisme. Over til Europa. Tyskland hadde man da vært enige om på disse konferansene at man må få orden på. Man vil ikke gjenta feilene etter første verdenskrig, så de skal ikke straffes på samme måte. Men man må sørge for at Tyskland aldri mer er i stand til å gå til krig igjen. Utlyse en ny verdenskrig. Så Tyskland holdes okkupert. Og USA er jo da interessert i å få økonomien til å fungere igjen i Europa. Og de vet utmerket godt at Tyskland er den økonomiske motoren i Europa. Og hvis tysk økonomi ikke fungerer, så er det vanskelig å få resten av Europas økonomi til å fungere. Og dermed tar de grep og innfører en ny pengeenhet i de tre vestlige sonene, altså den amerikanske, franske og den britiske sonen. Denne pengeenheten, den heter Deutsche Mark. Og Sovjetunionen ser på dette her som et forsøk på å skaffe seg kontroll også over den sovjetiske sonen. Som kommer til å bli til Øst-Tyskland. Stalin reagerer ganske typisk han, ved å sette
hardt mot hardt. Og han blokkerer Berlin. Berlin ligger midt inne i den sovjetiske sonen. Og Tyskland ble jo delt i fire okkupasjonssoner, som dere ser her. Den røde er den sovjetiske, den grønne er den britiske, den blå er fransk, og den sånn gul-oransje er amerikansk. Og så deler man også Berlin i fire soner, altså én til hver av de fire okkupasjonsmaktene. Og i en normal situasjon så hadde det vært mulig å reise inn og ut av Berlin, og ikke minst frakte varer inn og ut av Berlin. Men det Stalin gjør nå, er at han da forsøker å blokkere transport inn og ut av Berlin, for å på den måten legge press på vestmaktene for å trekke tilbake til denne økonomiske reformen og denne nye valutaen. Så nå får vi den såkalte Berlinblokaden, og USA forsøker å stoppe den ved å fly forsyninger inn til en millionby. Og da må man tenke på hvordan transport foregår. Altså flytransport er først og fremst persontransport, at du drar på ferie. Mens varetransport foregår enten med lastebil eller med båt. Så det da å frakte inn varer for å forsyne en befolkning i en millionby, det er en veldig, veldig stor logistisk operasjon. Og på det meste så landet det ett fly hvert tredje minutt med varer i Berlin. Men de lykkes. Og de gjør også en del sånne smarte ting. Propagandastunt. Det var en pilot som da tenkte at han skulle gjøre sitt bidrag. Så han lagde små fallskjermer med sjokolade i, og et lite brev hvor det sto at dette her er en gave fra Amerika. Dette er som ble plukket opp. Og snart så slapp de millioner av sånne små fallskjermer med sjokolade i over både Øst- og Vest-Berlin, for å vise befolkningen at de kunne takke amerikanerne for den hjelpen de kom. Men det lykkes. Stalin får da ikke sultet ut Berlin, og i 1949 så opphever han den såkalte Berlinblokaden. Men nå får vi delingen av Tyskland i en østlig og en vestlig del. De tre vestlige okkupasjonssonene blir til Vest-Tyskland og blir demokratisk styrt. Mens den østlige sonen blir til Øst-Tyskland, og den blir kommunistisk styrt. Og denne splittelsen den opprettholdes helt frem til 1991, altså etter den kalde krigen. Unnskyld, 1990. Dette setter også fart i dannelsen av militærallianser. NATO og Warszawapakten. Og NATO, det er den vestlige militæralliansen med USA som viktigste land. Og forståelsen er ganske klar. Det er bare USA som er militært og økonomisk sterke nok til å forsvare Europa. Og i 1949 så blir det da opprettet en allianse som da heter NATO. Og det er forkortelsen for North Atlantic Treaty Organization, den altså oversatt til norsk. Den nordatlantiske sikkerhetsorganisasjonen. Og den fungerer på samme måte som alle andre militærallianser. Det er en forsvarsallianse ut ifra motto 'én for alle, alle for én'. Altså et angrep på ett NATO-land er et angrep på alle, underforstått USA. Og hvis det skjer, da aktiveres paragraf 5 i NATO-avtalen om at da er alle landene å betrakte som om de er i krig. Den har bare vært brukt én gang, og det er etter 9/11. Hvor USA da sørget for at alle NATO-land måtte være med på å forsvare USAs interesser under den såkalte krigen mot terror. I 1949 så sprenger Sovjetunionen sin første atombombe. USA hadde jo forsøkt å holde teknologien hemmelig, men spionasje er det vanskelig å forsvare seg mot. Og det er to spioner som da sørger for at hemmeligheten om hvordan man produserer atombomber, at den blir lekket til Sovjetunionen. De blir tatt, det er et ektepar, og begge to får dødsstraff og blir henrettet. Men atommonopolet til USA, det er slutt med dette. Sovjetunionen har ganske god kontroll i Øst-Europa, men de gjør det samme som USA og lager en formell militærallianse. Den kalles da for Warszawapakten, og den kommer i 1955. Og den fungerer på samme måte som det NATO gjør, altså en forsvarsallianse.
Men i tillegg til det så sørger jo da Sovjetunionen og kommunistene for å ha full kontroll med landene, og de innfører planøkonomi, tvangskollektivisering, diktatur osv. Og Sovjetunionen er ikke spesielt snille med disse landene i Øst-Europa, og betrakter dem omtrent som kolonier og utnytter dem ganske rått og hemningsløst. Stalin dør, det har jeg snakket om før, og i 1956 så holder etterfølgeren hans, Nikita Khrusjtsjov, en veldig viktig tale på en partikongress, hvor han tar et oppgjør med Stalin og den knallharde undertrykkelsen som Stalin har stått for. Og det er et signal om mer frihet, og det er flere opprør nå i Øst-Europa, blant annet i Berlin og i Ungarn og så videre, men alle sammen blir slått ned med sovjetiske tanks. Så det å snakke om frihet var ikke mer enn at man i hvert fall ikke skal holde på sånn som Stalin med å sende folk til gulag og tvangsarbeid og så videre. Det er ingen land i Øst-Europa som skal få lov til å frigjøre seg. Berlin er delt i to. Men foreløpig så kan innbyggerne bevege seg ganske fritt i byen. For eksempel så går det da, som i de aller fleste storbyer, T-banelinjer under bakkenivå. Og disse forbinder de vestlige og delene med den østlige delen. Altså de delene som USA, Storbritannia og Frankrike har kontroll på, med de delene som Sovjetunionen har kontroll på. Og det er ganske mange mennesker som benytter anledningen til å flykte, fordi de har ikke lyst til å leve i den østlige delen. Så i 1961 så bygger man den såkalte Berlinmuren, og med det stenger grensen mellom Øst- og Vest-Berlin. Og det er rett og slett en fysisk barriere tvers gjennom byen. Og veldig mange blir skutt under flyktforsøk her. Jeg skal fortelle mer om dette her i neste del om den kalde krigen. I Tsjekkoslovakia så er det også opprør i 1968, og det er vel kanskje det mest alvorlige forsøket på å bryte ut av Sovjetunionens favntak. Men Sovjetunionen rykker inn og stopper dette, og de kommer nå med sin egen doktrine. Og en doktrine er jo da at et land kommer med en advarsel. Denne får navn etter den personen som nå da er sjefen, altså generalsekretær i Sovjetunionen, han heter Leonid Brezhnev. Og Brezhnev-doktrinen er egentlig greit. Hvis sosialismen er truet i et Warszawa-paktland, altså at noen forsøker å fjerne kommunistene fra makten, så har de andre landene i Warszawa-pakten rett til å rykke inn for å redde sosialismen. Enkelt og greit. Sovjetunionen kan rykke inn med soldater og tanks for å slå ned alle opprør. USA protesterte mot denne Praha-våren. Den er veldig interessant, jeg skulle gjerne ha snakket mer om den, men det har vi ikke tid til. Og de protesterer mot denne sovjetiske invasjonen, men de gjør ikke noe mer, og det betyr at de igjen da aksepterer at Øst-Europa er sovjetisk område. Så denne Praha-våren den blir slått ned, og kommunistene fortsetter å ha kontrollen her, og det har de helt fram til 1989. Berlinmuren bygges da tvers gjennom Berlin, og er der helt fram til 9. november 1989, hvor den da åpnes. Denne veldig kule amerikanske presidenten John F. Kennedy, han holder en viktig tale i Berlin når de har bygd denne muren. Og så sier han det stolteste en person kan si i den frie verden fra nå av, det er «Ich bin ein Berliner», altså «Jeg er en berliner». Men det gjør ikke noe mer for oss å stoppe dette. Mye av den kalde krigen handler om teknologi og teknologiutvikling. Og i 1957 så skjøt Sovjetunionen opp en satellitt. Den ble kalt for Sputnik. Og den raketten som da gjorde dette, den er kraftig nok til å bryte seg ut av jordens gravitasjonsfelt. Det er jo så enkelt som at hvis du forsøker å hoppe opp, så vil du falle ganske fort ned fordi jorden trekker deg til seg. Og jordens gravitasjon, den er ganske kraftig, og en rakett må opp i en hastighet på over 40 000 km for å kunne klare å bryte ut av jordens gravitasjonsfelt.
felt, så det er ganske store ting som må til. Og dette klarer Sovjetunionen i 1957, og beviset, de plasserer en satellitt i bane, denne Sputnik, og den går rundt jorden i noen dager før den går tom for drivstoff og faller ned. Og den kunne man høre på radio, fordi den sendte ut et radiosignal, en pip, hver gang den passerte. Det det betyr er enkelt og greit at Sovjetunionen har bare raketter som er kraftige nok til å kunne nå USA med atomvåpen. Og dermed har USA fått en veldig kraftig trussel, fordi Sovjetunionen har ikke bare tatt igjen USA, de har gått forbi i teknologisk nivå, fordi USA foreløpig ikke har utviklet den samme type våpen. Liten ting der, en av de tingene som både USA og Sovjetunionen var på jakt etter helt på slutten av 2. verdenskrig, det var tyske rakettingeniører og forskere som da hadde utviklet V1 og V2-rakettene, og både USA og Sovjetunionen klarte å få tak i sånne ingeniører som da er viktige for å forklare de rakettprogrammene som begge to holder på med. Så USA satte i gang en storstilt opprustning for å ta igjen det sovjetiske forspranget og velsignet. Dette førte blant annet til det såkalte Apollo-programmet, at USA da drev på med romforskning og skulle sende mennesker til månen. Det gjorde de, og det var sikkert veldig bra det, men den egentlige grunnen til at Apollo-programmet er å utvikle bæreraketter for atomvåpen. Disse atomrakettene de kommer til å spille en veldig viktig rolle, blant annet under den såkalte Kuba-krisen. Men først litt om bakgrunnen, om hva som da har skjedd på Kuba. Kuba ligger veldig nær USA, rett utenfor Florida. Og det er et land hvor amerikansk industri og næringsliv hadde holdt på lenge. Store amerikanske selskaper holdt på med sukkerproduksjon her. Det var mye amerikansk turisme og så videre, og mange selskaper som da hadde investert mye penger på Cuba. I 1959 så skjer det en revolusjon, og en mann ved navn Fidel Castro, han kommer til makten, og han var i utgangspunktet ikke kommunist. Programmet hans, altså hva han da kjempet for å gjennomføre, det var en demokratisering av Cuba, og at man skulle kvitte seg med diktatoren Batista, og at man skulle føre en økonomisk politikk som i grunn ligner veldig mye på den vi har hatt i Norge, nemlig at staten skal eie og ta ansvar for viktige deler av næringslivet og sørge for at pengene brukes til å ha gode skoler, sykehus og andre ting som hører til velferdsstaten. Men amerikanerne svarer med en ganske klar boykott av Cuba. Og dette gjør at Kuba sakte men sikkert kommer under sovjetisk innflytelse, for det er de som tilbyr å hjelpe dem, både med økonomi og etter hvert med forsvar. Og sakte men sikkert så blir Fidel Castro kommunist. Kennedy, han liker ikke det som skjer, og blir presset i amerikansk politikk, blant annet av de mange titusener av kubanere som flykter til først og fremst til Florida, om at han må gjøre noe og forsøke å kvitte seg med denne kommunismen som da har oppstått rett utenfor stuedøren til USA. Han gir blant annet klarsignal til at CIA kan foreta en invasjon med disse såkalte eksilkubanerne på Kuba. Dette skal da skje i et område som heter Grisebukta på norsk. Men denne invasjonen det mislykkes blant annet fordi amerikanerne ikke gjør det de egentlig har lovt, nemlig å komme med flystøtte, sånn at de skal ha luftherredømme når denne invasjonen skjer. Så det fører da til at de soldatene som forsøker å foreta invasjonen blir enten drept eller tatt til fange, og det er totalt mislykket, og forholdet mellom USA og Cuba det forverres kraftig. Så dårlig blir det at Fidel Castro og kubanerne tar imot tilbudet om hjelp fra Sovjetunionen. Og det Sovjetunionen foreslår er å installere atomraketter på Kuba for å sørge for at en ny invasjon ikke skal skje. Og
Sovjetunionen hadde jo da utviklet bedre raketter enn det USA hadde, og disse rakettene er veldig farlige, fordi dette er en type som ikke er såkalte interkontinentale raketter, som da først må skytes ut av verdensrommet for å treffe USA. Dette har jeg tegnet opp for dere og vist dere. Men dette er såkalte kortdistanse- eller mellomdistanseraketter som går mye lavere. Poenget her er at de er mye, mye vanskeligere å oppdage på en radar enn en sånn interkontinental rakett som er veldig synlig når den kommer ned igjen fra verdensrommet. Og flytiden fra Cuba til sentrale deler av USA er også veldig kort. I løpet av 20 minutter til en halvtime så ville man ha truffet alle de viktigste byene på østkysten av USA. Og hvis man har mellomdistanseraketter med en rekkevidde på over 3000 km, altså 2000 miles, så vil man nå hele Midtvesten og de vesentlige områdene av USA. Dette er rett og slett en så stor trussel at USA ikke kan akseptere det, fordi det gjør det teoretisk mulig at Sovjetunionen kan vinne en atomkrig mot USA. Og hvis de hadde fått lov til å bli værende, disse rakettene, så ville Sovjetunionen da kunne ha tvunget USA til å gjøre akkurat sånn som de vil, og det er jo selvfølgelig ikke i amerikansk interesse. Det kommer en veldig kraftig reaksjon, og det er det som fører fram til den såkalte Cuba-krisen. Så Kennedy, han bestemmer seg for å sette hardt mot hardt, og enten at Sovjetunionen da fjerner rakettene, eller at de risikerer en krig. Der er det en film som er lagd som heter 13 dager. Den tar for seg denne delen her av amerikansk politikk, og den er ganske bra. Litt lang muligens, men den viser da hvordan Kennedy og administrasjonen hans, også regjeringen, forsøkte å svare på dette. Og generalene til Kennedy ville da at det skulle gå direkte til invasjon. Kennedy han bestemmer seg for å forsøke en litt mykere variant, og det er en blokade rundt Cuba først. Flyfoto. U2-flyet har da flydd over Cuba og tatt bilder som dokumenterer at det er raketter på Cuba. Det Kennedy svarer med, det er en såkalt blokade. Og amerikansk etterretning oppdager da to nye sovjetiske båter som er på vei mot Cuba med flere raketter. Og USA setter i verk denne blokaden, og det er rett og slett da at de sier hvis disse sovjetiske båtene krysser en linje i havet et par hundre nautiske mil fra Cuba, så vil det være en krigshandling, og USA vil senke disse båtene. Og hvis USA senker russiske skip, så vil jo dette bli oppfattet som et angrep på Sovjetunionen, og dermed vil en konflikt kunne eskalere, altså utvikle seg, og til slutt så vil dette her sånn føre sannsynligvis til en atomkrig. Heldigvis så tar Nikita Khrusjtsjov og Sovjetunionen til vettet og gir beskjed om at disse båtene skal stoppe, men ikke før de faktisk er nesten helt inne på denne blokadelinjen. De har bare 5 minutters seilingstid ifra når motorene blir skrudd av. Dette kan man høre fra en ubåt, og dermed stopper disse skipene, og til slutt så snur de og vender hjem igjen. Så det var like før at verden da kom i en situasjon som kunne ha utviklet seg til en full atomkrig. Det ender med at fornuften vinner. Sovjetunionen og Russland, eller russerne, trekker rakettene sine tilbake fra Cuba mot at USA lover to ting. For det første at de ikke skal fjerne Castro, og for det andre at USA trekker tilbake raketter som de har utplassert i Tyrkia, som ble sett på som en stor trussel mot Sovjetunionen. Og ikke minst, man skjønner at dette her har vært veldig, veldig farlig, og at lignende ting må unngås. Og fra da av så er den kalde krigen en forståelse mellom USA og Sovjetunionen at de ikke da må provosere hverandre til å utløse atomkrig over filleting. Så det fører til en ganske tydelig endring i politikken om avspenning.
Vi får den såkalte prøvestansavtalen, at man ikke skal drive og sprenge atomvåpen, i hvert fall ikke på bakkenivå. Man hadde etter hvert begynt å skjønne at det fører til forurensning og radioaktivt nedfall i form av støv over store deler av jorden, og det er jo ikke spesielt kjent. Og ikke minst den såkalte ikke-spredningsavtalen, om at det ikke skal spre teknologi og utstyr til andre land enn de som alt har atomvåpen. Og i 1962 så var det USA, Sovjetunionen, Storbritannia, Frankrike og Kina. Og de skal også være varsomme med å blande seg inn i hverandres konflikter, så USA blander seg ikke inn i det som nå etter hvert blir at amerikanerne overtar Vietnamkrigen. En annen ting som er med på å forklare hvorfor forholdet roer seg ned, er at nå kommer vi i en situasjon hvor de har MAD, altså Mutual Assured Destruction, garantert gjensidig ødeleggelse. Og det er fordi både USA og Sovjetunionen etter hvert nå utvikler atomubåter. Og det er to typer av dem. Det ene er rakettubåter, som da kan ha atomraketter om bord. Og det andre er angrepsubåter, som skal forsøke å finne rakettubåtene og angripe dem. Men de har så mange av disse at det er ganske sikkert at minst én av dem ikke vil bli funnet i en eventuell krigssituasjon, og dermed kan de avfyre rakettene sine etter at atomkrigen har startet. Og det er en såkalt andreslagsevne, og dermed vil man ikke kunne vinne en atomkrig. Begge to vil tape, og dermed er det ikke noe vits i å utkjempe den. Gjensidig garantert ødeleggelse. Her er bilde av en sovjetisk rakettubåt. De er ikke så veldig forskjellige, de amerikanske. De er veldig lange, over 100 meter lange, og de har vanligvis da noe sånn som 20 raketter om bord. Og disse har mange stridshoder hver på hver rakett, som da kan skytes ut. Og dermed har en sånn ubåt som dette da sannsynligvis noe sånn som mellom 60 og 80 atombomber om bord. Og da kan man ødelegge 60 til 80 mål. Det sier seg selv at det mer eller mindre ødelegger et land alene. Hvordan fungerer en atombombe? Det er egentlig ganske enkelt. Man må ha plutonium, og det er en variant av uran. Det er et isotop. Men det som er spesielt med plutonium, er at det er veldig ustabilt, og det kan da begynne å kjernereagere. Og det gjør det hvis man da har en stor nok masse med plutonium, så vil den starte en kjernereaksjon. Og kjernereaksjonen er da at elektroner bryter ut og slår ut andre elektroner, og pga. elektronbinding så vil det frigjøres enorme mengder med energi. E er lik mc i annen, som Einstein hadde funnet ut, og det er da energipotensialet i en atombombe. Det er ikke spesielt vanskelig å bygge en atombombe, men det å få tak i plutonium, det er heldigvis ganske vanskelig. Så det er der ikke-spredningsavtalen først og fremst har hatt effekt. Disse ubåtene er også med på å forklare hvorfor USA fører den politikken de gjør f.eks. overfor Norge i Nato. Det har jeg forklart når vi hadde om norsk politikk etter andre verdenskrig. Og det er dette såkalte Giuk-stredet. Altså havområdene mellom Grønland, Island og United Kingdom. Som er den siste forsvarslinjen mot de sovjetiske atomubåtene. Det er det siste stedet man kan stoppe dem. Og dermed forklarer det også hvorfor Norge har en så viktig strategisk posisjon under den kalde krigen som vi hadde. Krigene. Koreakrigen er den første av de tre krigene som skjer under den kalde krigen. Og Nord-Korea hadde blitt erobret av sovjetiske styrker Nei, kommunistiske styrker i hvert fall. Det husker jeg faktisk ikke helt. Men det viktigste er Nord-Korea har blitt kommunistisk etter andre verdenskrig. Og så har den sørlige delen av Korea blitt okkupert av amerikanske styrker og er
demokratisk. Og skillelinjen går langs den 38. breddegraden, altså rett nord for hovedstaden Seoul i Sør-Korea. Koreakrigen starter med at Nord-Korea går til angrep og invaderer Sør-Korea. Denne situasjonen blir tatt opp i Sikkerhetsrådet i FN. Sovjetunionen har av en eller annen merkelig grunn fått det for seg at de skal boikotte Sikkerhetsrådet. Og dermed kan USA kjøre det igjennom, og Koreakrigen blir en FN-krig ledet av USA. Og USA invaderer da etter hvert Nord-Korea og presser nordkoreanerne bakover. Kina involverer seg i større grad og hjelper Nord-Korea, og dermed begynner dette å bli en ganske heftig krig. Og det ender med en våpenhvile som da sier at styrkene skal trekke seg tilbake til der hvor krigen startet, til den 38. breddegrad. Og det har vært tilfellet helt fram til nå. Og det ble inngått av en våpenhvile, men ikke en fredsavtale, så teknisk sett så har Koreakrigen vart helt fram til nå. Som dere sikkert har fått med dere i nyhetene nå i april og mai 2018, så er dette i ferd med å endre seg. Lederne i Nord- og Sør-Korea har møtt hverandre og bestemt seg for å avslutte krigen. Og det er planlagt et møte mellom lederen i Nord-Korea, Kim Jong-un, og den amerikanske presidenten Donald Trump, som sannsynligvis kommer til å skje i Singapore. Som da faktisk kan føre til at Nord-Korea nå kvitter seg med atomvåpnene sine mot å inngå en fredsavtale og en samarbeidsavtale med Sør-Korea. Det vil fremtiden vise, men Koreakrigen har da teknisk sett vart helt frem til nå. Vietnamkrigen er den andre krigen, og det starter egentlig som en kolonikrig. Fordi Vietnam var en del av fransk Indokina, og dette hadde blitt erobret av Japan. Og Frankrike hadde mistet kontrollen over kolonien sin under 2. verdenskrig. Når de forsøker å få den tilbake igjen, så oppdager de at det er ikke spesielt populært. Så Nord-Vietnam blir kommunistisk og klarer å frigjøre seg fra franskmennene ganske kjapt i løpet av begynnelsen av 1950-tallet. Og det blir en fredsavtale som gjør at i realiteten så blir Vietnam delt i et Nord-Vietnam og et Sør-Vietnam. Og et Nord-Vietnam som er kommunistisk, og et Sør-Vietnam som ikke er noe demokrati, men de er i hvert fall ikke kommunister. Og nå har de amerikanske generalene utviklet en ny teori som de kaller for domino-teorien. Det er egentlig en fortsettelse av denne troen på at kommunismen sprer seg. Og da tenker de seg at kommunisme vil spre seg fra land til land på samme måte som hvis man stiller opp en rad med dominobrikker og dytter på den ene, så vil de falle og dytte ned hverandre. Og hvis man da skal sørge for at dette ikke skjer, så må man da sørge for å stoppe spredningen ved å gå inn i de landene som trues av kommunisme. Så dette er en fortsettelse av Truman-doktrinen. USA gjør det. De går inn i 1962 med militære rådgivere og militært utstyr som hjelp til Sør-Vietnam. Etter hvert så overtar de denne krigen utover på 1960-tallet, og fra 1968 under president Johnson så har USA over 500 000 soldater i Sør-Vietnam. De trekker seg ut i 1972. Krigen fortsetter til den får en endelig avgjørelse i 1975, og fra da så har hele Vietnam vært kommunistisk. Dette er en av de få krigene som USA har tapt, og det er fordi krigen foregår i et terreng som USA ikke behersker, nemlig jungelkrig. Og de amerikanske styrkene, de klarer aldri å nedkjempe de nordvietnamesiske styrkene, eller Vietcong som var geriljaen i Sør-Vietnam. I hvert fall ikke på det nivået som krigen blir ført, selv om de teppebomber Nord-Vietnam og bruker noen palmbomber og så videre. Så lykkes det ikke. Og dette er også den første TV-sendte krigen. Amerikanske nyhetsteam er her og tar bilder og filmer det som skjer.
Og dette blir jo da vist på amerikansk TV eller som bilder i amerikanske aviser. Og det gjør at motstanden mot denne krigen blir ganske stor på hjemmebane, og folk skjønner ikke hvorfor krigen i det hele tatt utkjempes. USA kunne selvfølgelig ha vunnet krigen hvis de hadde fortsatt teppebombingen sin, men det ville jo ført til at titusener av sivile ville dødd. Eventuelt kunne de ha brukt atomvåpen, og det ville de selvfølgelig ha vunnet, men de ville jo ha kriminalisert seg i verdens øyne hvis de hadde gjort det. Så på det nivået som krigen føres på, så taper USA. Sovjetunionen er ledet av gamle gubber. Jeg skal forklare mer om det i del to om den kalde krigen. Men Leonid Brezjnev har da overtatt etter Nikita Khrusjtsjov. Han er en stor helt etter andre verdenskrig, og det kan dere se på uniformen hans. Han er general. Han er fire ganger helt av Sovjetunionen, og fire ganger har han fått Lenin-orden, pluss alle de andre medaljene som han har. Det han har på brystet, det kalles for en sildesalat. Og det er rett og slett da ordensbåndet til alle de medaljene som Leonid Brezjnev har fått. Og han blir da generalsekretær, og han leder Sovjetunionen helt fram til han dør. Men under han så skjer det ikke så veldig mye. Det er ikke noe særlig utvikling og framgang i Sovjetunionen. Når han dør, så kommer det en annen gammel gubbe, han heter Jurij Andropov og var leder av KGB. Som egentlig sitter veldig kort. Det er bare 9 måneder fra han blir sjef i Sovjetunionen til han dør, osv. Mer om det i del to, men det viktigste her er at både USA og Sovjetunionen hadde store økonomiske problemer på 1980-tallet. Og for Sovjetunionen sin del så skyldes det at det er lite utvikling og framgang i samfunnet deres, snarere tvert imot. Det er preget av stagnasjon, altså at ting står ganske rolig. Og denne planøkonomien gjør at man får ikke noe utvikling og driv i sovjetisk økonomi, og levestandarden senker for store deler av befolkningen. Og det er veldig merkbart i Sovjetunionen at de bruker en veldig stor del av pengene sine på militær opprustning. Litt sånn sammenligningstall. USA bruker ca. 6% av bruttonasjonalproduktet sitt på forsvar. Og det amerikanske statsbudsjettet er noe sånt som 25% av bruttonasjonalproduktet. I Sovjetunionen så var all økonomi en del av bruttonasjonalprodukt fordi de var planøkonomi, staten eier alt. Og man brukte mellom 25 og 40% av BNP på forsvaret. Det sier da at de bruker nesten alt som er tilgjengelig på dette. Og da blir det veldig lite igjen til veier og sykehus og mat og biler og alt det andre som man skal bruke penger på i et land. Krigen i Afghanistan går heller ikke bra. De invaderte Afghanistan i 1980. Og det var en del av den langsiktige tenkningen deres med å forsøke å komme seg fram til det indiske havet. Men den krigen, den går ikke bra, og det er en veldig, veldig stor belastning på sovjetisk økonomi. Samtidig som de blir kriminalisert i verdens øyne, fordi de jo faktisk har gått til angrep på et annet selvstendig land. Denne krigen, der blander USA seg inn. Og det gjør de gjennom å støtte de som kjemper mot den sovjetiske okkupasjonen, og de blir kalt for mujahedin. Og det betyr enkelt og greit de som utkjemper jihad, altså hellig krig. Til å begynne med så har Sovjetunionen fullt luftherredømme og har ikke noe særlig problemer med å nedkjempe mujahedin. Men en av de tingene som USA gjør, er at de sørger for at mujahedin får amerikanske bakke-til-luftraketter. Og her ser dere en såkalt Sting-rakett. Den boksen som er foran på rakettsystemet, det er en liten datamaskin som leser signaturen til det man skyter på. Og har programmert inn hvordan alle sovjetiske fly og helikoptre er designet. Og dermed skal de sende raketten rett inn i det helikopteret som dere ser på venstre side. Det er et Hinder-helikopter. At denne raketten skal gå inn i luftinntaket, som er den svakeste delen av helikopteret, og eksplodere der. Og dermed gønne ned hele helikopteret.
Og det lykkes de med, og de skjøt ned mange sovjetiske helikoptre, og dermed mistet Sovjetunionen luftherredømmet, og nå begynte Mujahedin å vinne. Så denne krigen, den gikk veldig dårlig for Sovjetunionen, og til slutt så trakk det seg ut. Men her skjer det en ganske interessant kobling, for dette er jihad, altså hellig krig, og hellig krig mot en fra islamisters side vantro statsmakt som Sovjetunionen er. Og det hadde de jo for så vidt rett i, fordi kommunismen er antireligiøs. Og denne jihad, den sprer seg da over deler av den islamske verden, og det er mange som drar til Afghanistan for å utkjempe hellig krig og bli mujahedin. Blant dem en mann som vi kommer til å møte senere, som heter Osama bin Laden. Han er opprinnelig fra Saudi-Arabia, og er fra en av Saudi-Arabias alles rikeste familier, bin Laden, fra bin Laden-familien, og han er ikke arving, så han skal ikke overta imperiet til faren, men han sitter med ganske betydelige midler, og han bruker det til å bygge opp Al-Qaida, som i utgangspunktet da kjemper jihad i Afghanistan, men etter at han har kommet tilbake derfra og krigen er ferdig, så fortsetter han denne Al-Qaida, og gjør han USA til fiende, og det gjør han først og fremst etter krigen og operasjon Ørkenstorm i 1990-91, hvor USA går til krig mot Irak for å kaste Saddam Hussein og Irak ut av Kuwait. Dette fører igjen fram til 9/11/2001, hvor Al-Qaida går til angrep på USA og World Trade Center. Det igjen fører til krigen mot terror og så videre. Og dette er et eksempel på at USA da skaper sin egen fiende. Gjennom denne støtten til Al-Qaida. Det var ikke meningen i det hele tatt. Her ser dere World Trade Center 9/11. Sovjetunionen går etter hvert mot slutten. Og disse gamle gubbene, de blir erstattet av en relativt ung mann, i hvert fall i sovjetisk sammenheng. Dette er Mikhail Gorbatsjov, som er 52 år når han ble utnevnt til generalsekretær i det sovjetiske kommunistpartiet. Og han skjønner at han må få gjort noe med Sovjetunionen og sovjetisk økonomi. Hvis ikke, så ville det bare bli verre og verre. Så han starter to viktige kampanjer, Glasnost og Perestroika. Glasnost står for åpenhet, og Perestroika står for forandring. Og han tror at han da kan forandre et diktatur ved å ha litt mer åpenhet og høre litt mer på folk. Men problemet med diktaturer er at enten så er man diktator, eller så blir man fjernet, sånn som Ludvig den 15. i Frankrike under den franske revolusjonen, eller andre eksempler på det som vi har snakket om. Det som er poenget med perestroika er at den knallharde undertrykkelsen den skal stoppe, og så håper han at man skal kunne klare å forbedre kommunismen. Og gjøre den til et bedre fungerende system, blant annet ved å tillate at folk skal få lov til å si hva de vil, altså glasnost, åpenhet. Det går ikke spesielt bra dette, men den viktigste delen av det Gorbatsjov gjør, det handler om utenrikspolitikk, fordi han skjønner at hvis han skal få orden på Sovjetunionen, så må han også få orden på den enorme bruken av penger på våpen og teknologiutvikling. Og dermed må han få orden på forholdet til USA og sørge for at den kalde krigen og opprustningen den tar slutt. Han møter en amerikansk president som er erklært antikommunist, han heter Ronald Reagan og er republikaner. Men Reagan skjønner at han kan snakke med Gorbatsjov og bedre forhold mellom landene og senke spenningen i verden. Så han foreslår at de møtes på et nøytralt territorium, og foreslår Island, men det sier jo da hvor lite Ronald Reagan egentlig visste om amerikansk utenrikspolitikk, for Island er medlem av NATO, og det har de vært siden 1949. Men de møtes der, og de kommer fram til enighet om at de skal få slutt på den kalde krigen og få slutt på opprustningen, og de ender faktisk opp som nesten personlige venner, og får en veldig god kjemi, og det forklarer mye av det som skjer
i forholdet mellom USA og Sovjetunionen nå på 1980-tallet. Blant annet så kommer Ronald Reagan til Berlin og gjentar den samme talen som Kennedy hadde holdt i 1961, hvor han da oppfordrer til å rive Berlinmuren. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Og det kommer da til å skje et par år etterpå. Men Gorbachev, på grunn av denne nye forståelsen med USA, så sier han også at den såkalte Brezhnev-doktrinen, den er død. Den skal ikke fortsette å gjelde, og at Sovjetunionen da ikke skal bruke makt for å holde på kontrollen på det som skjer i Øst-Europa. Og nå starter en utvikling som går veldig fort, og i løpet av høsten 1989 så forsvinner kommunistregimene i Østeuropa etter et rett, og Gorbatsjov og Sovjetunionen gjør ingenting for å forsøke å stoppe dette. Det starter i Ungarn. Strengt tatt så starter det egentlig i Polen, men det er en litt for lang historie å fortelle om solidaritet og Lech Walesa. Så vi hopper direkte til Ungarn, hvor de har partikongress. Etter at Gorbatsjov har signalisert at Brezhnev-doktrinen er død. Og der bestemmer det ungarske kommunistpartiet seg for at de skal la folket få lov til å bestemme, og det skal gjøres gjennom å holde frie demokratiske valg. Og siden de nå da har bestemt seg for å demokratisere seg, så sier de også at innbyggerne i et demokratisk land må få lov til å reise hvor de vil, så de åpner grensegjerdene mellom Ungarn og Østerrike. Og nå blir det plutselig veldig populært å dra på ferie til Ungarn, for eksempel fra Øst-Tyskland, og folk kjører av gårde med trabantene sine, disse små tyske kommunistproduserte bilene, og flykter via Ungarn til Østerrike og hopper av på den måten. Dette sprer seg, og i Tyskland så blir det nå veldig store demonstrasjoner mot de kommunistiske makthaverne høsten 1989. Og folk går ut på gaten og sier «Vi er Sintas folk, det er vi som er folket». Og de krever at det samme skal skje i Øst-Tyskland som i Ungarn, nemlig det at det skal holdes demokratiske valg og skje demokratisering. Erik Honecker, som er leder i kommunistpartiet i Øst-Tyskland, han blir veldig fortvilet, for han skjønner at enten så gjør man noe med dette, eller så taper man. Og det han da gjerne vil er jo å få Brezhnev-doktrinen på plass igjen og få hjelp av sovjetiske soldater og tanks til å slå dette ned. Men Gorbatsjov, han sier nei, dette må du fikse opp i selv. Og da har han et problem, og det er jo at tyske soldater vil ha mye større problemer med å skyte på demonstrantene, fordi dette er jo deres egne. De risikerer jo å skyte på fedre og onkler og brødre eller venner blant demonstrantene, og det er mye, mye vanskeligere å få det til å gjøre. Og det vil de ikke heller. Og så skjer det en tilfeldighet, en feil, fordi en natt så er det, eller en kveld så er det veldig store demonstrasjoner utenfor Berlinmuren. Og han som har kontrollen på en av disse grenseportene, og den ligger i Bornholmerstrasse, han henvender seg til sine sjefer, og så spør han, hva skal jeg gjøre for noe? Det står tusenvis av mennesker utenfor her, og de hyler og skriker, og skal vi skyte, eller hva skal vi gjøre for noe? Skal vi åpne portene? Og så får han en beskjed tilbake, som han misforstår. Beskjeden er vent, og han oppfatter det som ikke vent, åpne portene. Og dermed strømmer det tusenvis av mennesker over denne åpne porten i Berlinmuren, og nå er det slutt. Så natten mellom 9. eller natten den 9. november 1989, så åpnes Berlinmuren. Og tusenvis av mennesker strømmer over, og Erik Honecker og kommunistene skjønner at de har tapt og gir seg. Og her ser dere bildet av østtyskere som da er kommet over til Vest-Berlin. Og dette bildet her har vært brukt i mange historiebøker, fordi de som står bak muren her, det er sovjetiske, østtyske grensesoldater. Og jobben deres har jo da vært å passe på denne grensen, og det har vært å skyte på alle som prøver å flykte over, og nå rives plutselig Berlinmuren ned, og
For meg så ser det ut som de er veldig rådville og ikke vet hvordan de skal ta dette her og oppføre seg. Så nå går det veldig fort. I Tsjekkoslovakia så ser du hva som skjer i Ungarn og ikke minst i Øst-Tyskland, og kommunistpartiet bestemmer seg for å gjøre akkurat det samme. Demokratisere, og de gir fra seg makten raskt og uten vold, og der går det veldig fint. I Romania derimot, så blir det en kort borgerkrig mellom demonstranter og det hemmelige politiet, altså tilsvarende KGB i Romania, det blir kalt for Securitate. Og det de slåss for var å forsvare det kommunistiske regimet, men de taper, og diktatoren, altså lederen i kommunistpartiet, Nicolae Ceausescu, han blir stilt for retten 2. juledag 1989. Og det er en såkalt summarisk rettssak, altså det skjer ikke etter de vanlige rettsstatsprinsippene. Det er en domstol som da tar ut tiltale og feller dommen eneste gang, og han blir dømt til døden, og så blir han tatt ut i borggården utenfor der hvor dette skjer, og så blir han henrettet sammen med konen sin. Og dermed er Romania også i ferd med å bli et demokratisk land. Så i løpet av 1989 så faller alle kommunistregimene i Sovjetunionen. I tillegg i Albania og Jugoslavia så forsvinner også kommunismen, selv om det ikke da hadde vært okkupert av Sovjetunionen. Og når Tyskland da ikke lenger har en østlig og en vestlig del, så tillater Gorbatsjov at Tyskland samles, og det skjer året etterpå i 1990, sommeren 1990, og da er Tyskland igjen blitt et land. Gorbatsjov trekker i tillegg styrkene ut av Afghanistan i 1990, og innrømmer da at de har tapt krigen i Afghanistan. Men nå går selve Sovjetunionen i oppløsning. Og det som skjer der, det er at Sovjetunionen er jo ikke ett land. Det er et imperium, og det er mange ulike nasjonaliteter i Russland / Sovjetunionen. Og noen av de som gjør opprør først, det er de tre baltiske landene, som erklærer seg uavhengig i 1990. Og de forsøker å stoppe det ved å slå opprøret ned, men demonstrasjonene er så store at de til slutt gir seg. Og andre deler av Sovjetunionen tror vi må gjøre akkurat det samme. Og nå kommer det et kuppforsøk mot Gorbatsjov. Gorbatsjov er da generalsekretær i Kommunistpartiet. Og dette kuppforsøket det blir gjennomført av KGB. De delene av Kommunistpartiet som er motstandere av Gorbatsjov og Den røde armé. Og dette kuppet det mislykkes av den enkle grunnen at de ikke tør å bruke makt nok. Og de gjør et par sånne dundrende feil. Det første er at de ikke får tak i Boris Jeltsin. Boris Jeltsin er da blitt valgt til president i delstaten Russland. Og Boris Jeltsin, han forsøkte de å få tak i og få kontroll på når de gjennomfører dette kuppet, men de fant han ikke. Han var ikke hjemme, han var ikke på jobb, han var ikke hos den kjente elskerinnen sin. Sannsynligvis er forklaringen at han rett og slett var på fylla et eller annet sted. Han var alkoholiker. Og de fant han rett og slett ikke. I stedet så kommer han etter hvert til sans og samling, og så får han tatt seg en dusj og fått på seg en ren dress. Og så drar han ned til Det hvite hus, som dere ser i bakgrunnen her sånn. Som er kringkastingsstasjonen i Moskva. Og så hopper han opp på en tanks, og så står han der og holder en flammende tale som blir sendt ut over TV-stasjonen. Den andre feilen de gjør er at de ikke har tatt og stoppet TV-sendingene. Og plutselig så kan befolkningen i Sovjetunionen da se at Nikita Khrusjtsjov, Boris Jeltsin, han er samlingspunktet for motstanden mot kuppmakerne. Og når soldatene deres, som da har deltatt i dette kuppet, ikke skyter på demonstrantene, så har de tatt. Og dermed må kuppmakerne gi seg. Men så kom problemet.
Kuppet er jo gjennomført av de tre pilarene, altså maktpilarene i Sovjetunionen. Kommunistpartiet, Den røde armé og det hemmelige politiet KGB. Og når man da forbyr kommunistpartiet som en reaksjon på dette kuppet, så har man jo også tatt bort grunnlaget for Sovjetunionen, og dermed blir Sovjetunionen oppløst som stat i 1991. Så Sovjetunionen blir til Russland, og de 15 delrepublikkene i Sovjetunionen blir til selvstendige land. Boris Jeltsin hadde spilt en viktig rolle under selve kuppforsøket, men han er ikke spesielt vellykket som russisk president. Her ser dere han i toppmøte med Bill Clinton, den amerikanske presidenten. Og han ser ikke akkurat spesielt edru ut, så er egentlig en katastrofe som president. Etter den kalde krigen, verden har blitt fredeligere. På den måten at det er færre kriger mellom land og USA og Russland. Selv om de ikke akkurat er venner, så er de i hvert fall ikke i den samme situasjonen som under den kalde krigen. Det er flere borgerkriger enn før. Det har jeg forklart tidligere. Og det er ille nok det, men det er i hvert fall færre konflikter mellom land i verden. Og i tillegg, demokratisering som system, eller demokrati som system, det sprer seg, og demokrati i seg selv er fredsskapende, som jeg forklarte det før. Så demokratier, de går veldig sjelden til krig, de finner andre måter å løse konflikter på. Og det er flere land som har vært gjennom en positiv økonomisk utvikling, gått fra å være u-land til å bli i-land, så verdenssituasjonen, den er bedre enn noen gang før.